Krigen er endelig ved veis ende. Tyskerne gir opp, og krigen er nå slutt. Den første verdenskrig var kanskje den blodigste krigen i menneskets historie. Men selv om både Tyskland og Østerrike-Ungarn var like delaktige i krigen, så ble alt ansvaret lagt på Tyskland. Og boten de ble tildelt under Versailles-traktaten var umulig for Tyskland å betale ned. Tyskland var både den nyeste, og på mange måter den mektigste, stormakten i Europa i tidsrommet før Første verdenskrig. Men Tyskland ble samlet så sent som i 1981, og var derfor sent ute til kolonikappløpet. En viktig maktkamp mellom stormaktene. Og hvilket signal ville de gi om stormakten Tyskland ikke klarte å skaffe seg kolonier? Tyskland ønsket seg kolonier, og selv om de rasket med seg noen, så hadde de langt færre enn for eksempel sjømakten Storbritannia og Frankrike. De lengtet etter nye landområder, og kunne finne på å ta det med makt, om nødvendig. I frykt for den nye stormakten Tyskland allierte de tre stormaktene Frankrike, Storbritannia og Russland seg i tilfelle Tyskland skulle finne på å gå til angrep på noen av dem. Forsvarsalliansen Trippelententen var dannet. For å ikke være helt fortapt hvis de ble tvunget til å utkjempe tofrontskrig, dannet Tyskland, Østerrike, Ungarn og Italia sin egen allianse, Trippelalliansen. Begge alliansene var forsvarsallianser, og Tyskland var derfor ikke forpliktet til å hjelpe Østerrike-Ungarn da de gikk til krig mot Serbia. Tyskland hadde sine egne motiver og skulle si for det da det ble satt opp mot ultimatumet som var Versailles-traktaten 4 år senere. Det tyske folket følte seg forrådt i perioden etter Første verdenskrig. Og hvem kunne klandre dem? Europas mektigste stormakt kapitulerte uten at motstanderne hadde satt en fot innenfor deres egne landegrenser. Det hjalp heller ikke at folket hadde blitt fôret med propaganda angående hvor bra det gikk ved fronten, bare for å hjelpe til med rekrutteringen. Tyskland sto nå i dyp økonomisk gjeld, som bare ble dypere etter at de ble nødt til å ta opp lån fra blant annet USA for å betale ned krigsgjeld. Ekstrem inflasjon var også et problem for befolkningen, da man i en periode nærmest trengte en trillebår for å få med seg pengene til en simpel brødloaf. Befolkningen skyldte på keiseren, og senere på regjeringen. Folket sultet, og hadde liten tillit til at Tyskland kunne ha tapt krigen uten noen form for sabotasje eller inkompetanse i ledelsen. Dette ga liv til det som skulle bli Hitlers nasjonalsosialistiske arbeiderparti. Hitler la all skylden på jødene og lovet folket en bedre fremtid. Hitlers nasjonalsosialistiske arbeiderparti hadde en god oppslutning, men forsøkte å ta makten med militærmakt i 1923. Men kuppet mislyktes, og Hitler ble fengslet. Etter Hitlers løslatelse trengtes et børskrakk i USA til for at det nasjonalsosialistiske partiet skulle ta makten, noe de gjorde i 1932. Adolf Hitler ble utnevnt til rikskansler i 1933. Ikke bare tyskerne sleit etter Første verdenskrig, russerne led også store tap, så nå vender vi blikket østover og tar en titt på hva som skjedde der. Som alle deltakerne i Første verdenskrig, slet Russland økonomisk etter krigen. Russlands befolkning var i en særstilling da over 80% av befolkningen var bønder, og flesteparten av dem igjen var fattige analfabeter. Befolkningen var ikke enig i den eneveldige tsarens politikk i tiårene før krigen, med motsetning til i mange vestlige land, hvor ønsket om revolusjon ble dempet av at selv arbeiderne begynte å få stemmerett, var det ingen tegn til at tsaren på noen måte ønsket å gi fra seg makten. I stedet var det et hemmelig politi som undertrykte og kvittet seg med enkeltpersoner med et ønske om å styrte tsarveldet. Men tsarveldet gikk mot slutten, og ved slutten av Første verdenskrig gikk det russiske folket til protest mot styret, og da hovedsakelig grunnet en ekstrem hungersnød som et resultat av den ødelagte jernbanetransporten. Tsaren sendte ut soldater for å få en stopp på demonstrasjonene. Men som vi har sett i mange tidligere revolusjoner, så ønsket ikke soldatene å åpne ild mot demonstrantene. Bøndene la krav på adelens jord, og soldater reiste hjem fra fronten for å sikre seg jord selv. Tsaren fikk ikke engang støtte fra overklassen, og måtte til slutt stå av,
Mange hundre års særvelde var slutt. Etter tsarens frafall ble det regjeringen som tok ansvaret for å styre Russland, bestående av borgerlige politikere og sosialdemokrater. Men folket ønsket ikke en borgerlig regjering, noe man skjønner med tanke på at 80% av befolkningen var bønder. De ønsket en sosialistisk eller kommunistisk regjering. Lenin, lederen for det kommunistiske partiet, bolsjevikene, som tidligere hadde flyktet til Sveits, som motstander av tsarveldet, ble nå nødt til å returnere til Russland. Han lanserte slagordene fred, jord, brød og all makt til sovjetene. Sovjetene var lokale råd som bestod av arbeidere, bønder og soldater, som ble laget som en protest mot regjeringspolitikken og var som en egen liten regjering. Etter å ha alliert seg med sovjetene i de to største byene, gikk Lenin og sitt parti inn for å styrte den sittende regjeringen. Motstanden var liten, og snart satt bolsjevikene på makten, noe som førte til en ekstrem sosialistisk politikk i datidens Russland. Men Lenin var hensynsløs og tillot ingen andre politiske partier og motstandere. Han brukte militærmakt og hadde, som tsaren, et hemmelig politi til å håndtere de som hadde andre meninger enn han selv. Uenigheter med bolsjevikene utløste etter hvert en brutal borgerkrig som skulle vise seg å ta livet opp til 7 millioner mennesker. De røde bolsjevikene vant, og Russland lå nok en gang i Lenins hender. Men Lenins mål var ikke bare den russiske revolusjonen, men heller en verdensrevolusjon med et mål om å konvertere alle lands styresett til det kommunistiske. Dette lot seg ikke gjøre, og selv om ideologien slo an i Russland, så var det kun i Tyskland og Ungarn at det en stund skulle se ut til å bli sosialistisk eller kommunistisk ledelse. Italia, som opprinnelig var en del av Trippelalliansen, ble lovet landområder under Første verdenskrig. Da de ikke fikk det, så ble det stor misnøye i landet. Etter krigen kom det økonomiske nedgangstider, og med det en kraftig radikalisering av arbeiderklassen. Det store italienske sosialistpartiet sluttet seg til Komintern, som var en internasjonal sammenslutning av den kommunistiske og venstresosialistiske partiet i 1919. Og mange hundre tusen arbeidere begynte å okkupere fabrikker i protest mot arbeidsledighet, lav lønn og dårlige arbeidsforhold. På borgerlig side var det nå mange som fryktet revolusjon og kommunisme. Forholdene lå til rette for en sterk leder, og en slik mann var Benito Mussolini. Han lover å gjenreise Italias stolthet, skape lov og orden og knuse revolusjonsforsøk og kommunisme. Den første verdenskrig var en gullgruve for den amerikanske økonomien. I motsetning til de europeiske deltakerne i krigen, hadde USA ingen direkte deltakelse, og fungerte nesten utelukkende som et handelsorgan. Dette førte til en stor økonomisk vekst, som resulterte i en langt større middelklasse enn det som hadde vært tidligere. Folket investerte i aksjer, og bankene ga ut lån til mer eller mindre hvem som helst som spurte om det. Men aksjemarkedet var ute av kontroll. Aksjespekulanter estimerte at aksjene var verdt mer enn det de faktisk var, noe som i sin tur fikk folk til å kjøpe flere aksjer i den troen at det var en god investering. Selv om aksjene i praksis kanskje bare var verdt halvparten av hva de betalte for det. Høsten 1929 innså kreditorer at aksjeprisene ikke samsvarte med den faktiske prisen eller verdien til aksjene. Dette førte til senkende aksjepriser, og folk begynte å selge unna aksjene sine i et forsøk på å unngå å tape penger. Men ingen ville kjøpe, og alle ville selge, noe som resulterte i en total kollaps av det amerikanske børsmarkedet, og enormt mange bedrifter gikk konkurs, noe som førte til at arbeidsledigheten ble ekstrem. I Europa ser vi flere eksempler på at en slik ekstrem økonomisk kollaps førte til at nasjonene tydde til ekstreme ideologier og diktaturer. Men dette var ikke tilfellet i USA. Sosialistiske og kommunistiske partier fikk relativt god oppslutning i staten av 1930-årene, men fikk aldri nok til å overta makten. Arbeidsløsheten og sult førte til at disse ideene om et likestilt samfunn så mer attraktivt ut for gjennomsnittsamerikaner. Men revolusjonen uteble av en viktig årsak. I 1932 ble Franklin D. Roosevelt valgt til president i de forente stater, og hadde en plan for å få en slutt på den ekstreme hungersnøden. New Deal-ordningen ble satt på plass av den nyinnsatte presidenten, og den gikk ut på at staten aktivt skulle gå inn for å skaffe offentlige arbeidsplasser, og betale mer penger til bøndene for at de skulle ha interesse av å selge unna varene sine. I tillegg ga han støtte til bankene for at de skulle ha mulighet til å gi ut lån, og ha en sunn pengesirkulasjon på markedet. Ordningen var en suksess, og selv om det fortsatt var stor arbeidsledighet, og den amerikanske økonomien fortsatt ikke hadde kommet seg helt opp på beina, så var det nok til å unngå en revolusjon,
og en ekstrem ideologi i USA, slik skjebnen hadde vært til flere av de andre europeiske nasjonene.